vi er på TV nå, egentlig? Og smake litt. Og ta en bitte liten bit, cirka så stor, og putte den i munnen. Man tvinger den til det. Han har ikke noe valg. Da skal de bare sitte helt og bare sulte, og så får de ingenting etter middagen. Først skal jeg prøve at barna... Man må tvinge til å smake på nye ting. To ganger i uken. Det er veldig viktig for hjertet. Jeg tror alle barn liker fest, men man må lage den god. Du trenger ikke å fiske den selv.